Hei! Velkommen til Øltids første bryggevideo i 2018. Endelig det på tide å brygge øl igjen, og i dag så skal jeg brygge en stout. Helt hvilken kategori den her ølen i, det jeg litt usikker på, men jeg tror det det som vi kaller for sweet stout. En sweet stout, det en øl som har mye restsødme, som gjør at du kan få et kraftig øl som gir mye munnfølelse. Og en god del som skal gi meg restsødme i min øl, det laktose. Så da kaller vi ofte det ølet for en milk stout. Som vi kan se i oppskriften, så tilsetter jeg en god del sjokolademalt, og også litt roast barley, og også karamellmalt. Sjokolademalten, den håper jeg kan være med å gi meg det her sjokoladepreget, mens karamellmalten også med å gi restsødme. Så det blir litt spennende å se om det blir sånn som jeg har tenkt. FG, den estimert til 1,027, så det skal være mer enn nok restsødme i den her type øl. Som humle så har jeg tenkt til å bruke Fuggles. Det en engelsk humle som har lang fartstid i engelsk øl. Den brukes i veldig mange engelske ølstiler, og den kan gi et slags urte- og trepreg. Når gjæringen i gang, så har jeg tenkt til å tilsette kakaonibs. Jeg har 250 gram, så jeg var litt usikker på om jeg skulle ha litt i kok og litt på tørksiden, men jeg bestemte meg for å kjøre alt på tørresiden, for å prøve å få mest mulig av aromaen fra kakaonibsen, som kan være den her sjokoladearomaen. Og nibsa, den kommer jeg til å tørke, eller roaste, i ovnen før jeg bruker det. Både fordi at det gir, visst nok, ikke så mye bitterhet fra kakaoen, men mer den her sjokoladesmude, sjokoladesmaken. Og det to nye ting jeg kommer til å gjøre i dag. Det ene tingen, det det neste på oppskriften, det nemlig gjæret. Gjæret, det en VLP 002, som et engelsk alegjær, som også veldig klassisk for engelske ølstiler. Min VLP 002, det det første ølet jeg har lagd egen gjærstarter på. Det hadde jeg en livesending på, den ligger på kanalen min. Den litt sånn minutt for minutt, men der kan du i hvert fall se hvordan jeg fikk den oppå magnetrøren min. Det neste som nytt for meg i dag, det at jeg skal tilsette oksygen til vørteren min ved å bruke en flaske, en brusestein og et flowmeter. Det her, det utstyr som jeg har fått sponset av beergear.no, så jeg kommer til å se nærmere på det i en video, også når jeg da har fått testet det litt selv først. For det jo helt nytt for meg. Da slipper jeg å stå og riste og... Ja, det ganske tungt å stå og riste for å prøve å få inn oksygen. Og når man i tillegg vet at en flaske og brusestein kan tilsette mer oksygen enn det du klarer å riste uansett, så tror jeg det kan bli også noe jeg kommer til å merke på kvaliteten på ølet mitt. Så det blir spennende å se. Yes, det var litt om hva jeg skal brygge da, og litt om oppskriften. Når det gjelder framgangsmåten, så tar vi den litt underveis, tenker jeg. For nå meskevannet mitt, det ferdig oppvarmet. Jeg skal meske på 67 grader i 60 minutter, med en utmesk på, jeg tror det 75 grader, ja, i 10 minutter. Så nå handler det egentlig bare om å få kornet i maltrøret. Så ses vi plutselig. Thank you.
Ok, nå har det oppstått en situasjon her i bryggeriet. Den siste, sikkert halvtime nå, så har jeg endevendt hele bryggeriet mitt her. Både på gulvet og tak og overalt. Fordi at den der dreneringsrøret, det er spoles borte. Jeg aner ikke hvor det har blitt da. Det er jo litt krise. Så ja, da måtte jeg prøve å finne ut hvordan jeg kan løse det. For den skal jo sørge for at det vannet som ligger over rista når vi mesker, at det skal finne plassen ned i midten igjen. Men jeg skal se om jeg ikke kan prøve å beskytte det røret som er der med den sila her. Sånn at vi får prøvd å få meska mest mulig på vanlig måte. Og når det gjelder meskinga i dag, nå falt jeg litt ut av det her når jeg måtte lete så mye, men det er at jeg skal meske de lyse malttypene først. Det vil si her nå, det er pale-malten og karamellmalten. Og den mørke malten, den skal jeg ha i på mash out. Så det vil si at jeg vil få mer farge og litt rundere smaker fra brentmalten enn at jeg hadde meska med det hele mesketida. Så det er en litt sånn artig teknikk som jeg ikke har prøvd før. Så det skal bli spennende. Men nå skal jeg prøve å få ordnet da, så jeg får satt i gang den meskingen her. For nå ble det litt lengre mesketid enn det jeg hadde planlagt. Men det skal gå bra det. Det er ikke noe stress. Men jeg kjente at jeg ble litt overrasket over at det ikke var noe å miste noe her nede uten å liksom finne det igjen. Men ja, det dukker vel opp. Ok, da kan vi se her da. Da er det på med overrista, som vanlig. Sånn. Så har jeg altså tørket bort kulene som er på innsiden her, sånn at jeg har mindre sannsynlighet for å få det ned i røret. Sånn, så ut med den. Maltstopperen. Så får jeg nesten bare putte den på den måten her. Sånn blir det. Det er det jeg får til nå. Når jeg mangler den biten på midten her, så er det egentlig bare å få på lokket. Så får vi se. Da var meskinga i gang, og så lenge jeg har den sila over, så tror jeg det skal gå bra. Det er mulig det hvis jeg hadde hatt det røret i midten og trykket det ned på, at jeg hadde kommet litt lavere mot rista. Men jeg får følge litt med på det. Da lar vi det stå, og så skal jeg ha i den mørke malten, når vi er på utmesk, altså etter 60 minutter.
Da var mesketida ferdig. Nå ble det litt mer enn 60 minutter i dag, siden jeg måtte drive og lete etter det lille røret. Det gjør ingenting om vi mesker litt lenger. Det jeg skal gjøre nå, det er å få av røret her, lokket og det filtret på toppen, og så skal jeg ha opp i den mørke malten, og så skal den få være med nå på utmesken. Så nå får jeg sette i gang så jeg får gjort det. Sånn, da var det nedi, så da setter vi på den sila på toppen. Så, for å ha med pakningen nå. Sånn, da er den mørke malten oppi, og nå skal det stå i 10 minutter, men jeg tror jeg gir det 5 minutter ekstra, så vi får 15 minutter med det mørke. Så da er det bare å la det gjøre jobben, og så skal vi ta oss og skylle når meskingen er ferdig. Ok, da er det kok her, så da er det egentlig bare å passe på nå at det ikke skummer over. Så du kan se her, nå ser det jo helt nydelig ut, synes jeg, det skummet når vi lager stout. Så starter jeg timeren når det har lagt seg, og koken har brøt igjennom.
Da var vi gjennom. Så da kan jeg ta opp i hoppspideren, humlefiltret mitt. Det et filter med 800 mikron. Så det er ikke av de mest finmaska. Men det gjør også at det er fin flow med gjennomstrømming av vørter gjennom filtret. Ok, da har vi første humletilsetning her. Det er 50 gram med Fuggles. Så det er bitterhumla vår i dag. Så da er det bare å starte timeren. Jeg merker at det er første bryggedagen i det nye året, for jeg er litt rusten. Det at det er nye ting på en bryggedag, det kan bli et satt ut av. Nei da. Jeg har glemt en ting. Det var å ta en eskemåling før kok. Nå er det 25 minutter igjen, så jeg kan ta en titt og se. Den blir jo uansett litt annerledes enn det han ville vært, men jeg kan få en liten indikasjon på om jeg er på rett vei. Så, kan vi se her. Jeg synes det ser ut som den er på 1.066, og ifølge Beersmith så skulle den vært på 1.060 når koken starta. Så det kan gå til at den er litt høyere enn det oppskriften egentlig sier. Det betyr egentlig bare at jeg har fått et bedre utbytte av meskinga mi. Så, den vil også øke en del når jeg tilsetter laktosa. Så vi får se hva det blir når vi er ferdig og får OG. Den er altså på 1.073. Så da er jeg i hvert fall ikke helt på bærtur. Glemmer ting, vet du. Ja, ja. Det jeg skal gjøre nå, som det er 20 minutter igjen, det er rett og slett å få litt vørter, varm vørter opp i laktosa, sånn at jeg får røret ut den her sånn, i en kjele. I stedet for at jeg har det rett oppi, og så kan jeg faktisk risikere at det synker til bunn, og at det da blir, ja, det legger seg på varmeelementen og sånn, da tenker jeg det er bedre å få rørt det ut først. Har gjærstarteren min. Den har stått her nede nå mens jeg har brygget, sånn at den skal være i mest mulig lik temperatur som vørteren når jeg skal pitche. Og her har vi nesten 3 liter med starter. Så det jeg ønsker å gjøre nå, det er å helle litt av den vørteren som ligger på toppen, for da har vi gjærkaka her nede i bånn, som er det vi har lyst til å bruke. Men i stedet for å bare helle det ut, så har jeg lært av min svenske YouTube-kollega, Dr. Hans, at man alltid skal smake på starteren sin. And always remember to taste your starter before putting it to the beer. If it tastes fine, use it. If not, throw it away. Smaker den rart, så er det noe gærlig. Så da
slipper vi å ødelegge et helt brygg på grunn av en dårlig starter. Så derfor så bør man alltid ha litt tørrgjær liggende, tilfelle det skjer. Så nå skal jeg smake på min første starter, og så må jeg være litt forsiktig, sånn at jeg ikke virvler opp det som er i bånd her. Så da har jeg koppen min der. Jeg heller ut det her med en gang, ja. En liten skvett vørter beholder jeg for å kunne få blanda det her sammen, så jeg får med alt etterpå. Stålsen. Så det her nå, det er klart til å pitches. Yes! Skal vi se da. Lukter litt sånn pæreaktig, kanskje. Fruktig. I hvert fall ikke noe ulukt. Heter det lukt? Usmak i lukt. Fruktig smak, litt sånn tyggegummi. Spennende. Jeg er i hvert fall ganske trygg på at det her ikke er noe gærlig, i hvert fall. Så det her tror jeg gikk veldig, veldig bra. Skål! Kommet i vei sende, så da er det bare å få i gang motstrømkjøleren og få den ned i gjæringskaret. Ting som gjenstår før jeg kan putte vørteren i gjæringskapet. Og det første jeg må gjøre, det er å få oksygen i vørteren. Tidligere så har jeg jo ristet, så jeg har blitt helt svett for å få det til. Men nå så har jeg fått et sett med oksygenflaske, flowmeter og brusestein fra berger.no. Så nå skal jeg få testet det. Det er første gang jeg gjør det. Så jeg kan snakke litt mer om erfaringene mine med det når jeg har gjort det noen ganger i en video. Her er det en slange med en stein på som ligger i Starsa. Som har ligget der og desinfisert seg. Så har vi flaske med flowmeter. Det jeg har skjønt her nå, det er at vi kjører på 1 liter per minutt i 1 minutt. Det skal være det optimale her sånn. Har vi for høy flow, så blir det for store bobler, og da tar ikke vørteren dem opp. Så hvis vi ser her, så er 1. Det blir da helt her nede. Så har vi en John Guest-kobling, som jeg kan sette den på her. Nede i vørteren.
Okay. Der har det gått ett minutt. Det neste nå, det blir å tilsette gjær. Så da er det ordentlig å få snurra på den, så vi får med oss alt. Så har jeg jo den der lille magnet, eller den pinnen som har vært på magnetrøreren. Den skal jeg prøve å få tak i den nå. Så da har jeg en magnet her. Da har vi den på siden her. Sånn, så har vi oppi gjæret. Der! Oi, hva skjedde nå? Ingenting. Der! Der har jeg tilsatt gjær fra min første gjærstarter. Da kan jeg bare få på lokket her, og så kan vi ta oss og oppsummere den bryggedagen her litt grann. Da har jeg kommet til veis ende etter årets første bryggedag. Bryggedagen i dag føler jeg har vært litt preget av at jeg har vært litt rusten. Det er en stund siden jeg har brygget øl, og at jeg må holde på med kameraer og sånt nå i tillegg. Så går det litt sånn... Ting kan gå i glemmeboka. Det at jeg ikke fant det drensrøret til maltrøret, det tror jeg at jeg løste på en grei måte. Det at jeg fikk dratt det lille, tynne røret som er inni, ganske høyt opp, og fått lagt den sila over. Så jeg tror ikke det hadde så veldig mye å si. Selv om jeg gjerne skulle funnet da, det lille røret. Men det, jeg føler, jeg har letet overalt her. Jeg har vært på gulvet med lommelykt. Jeg har vært i alle kriker og kroker. Så et eller annet mystisk sted er det. Jeg har til og med tittet om det lå oppi kjelen, at jeg kan ha mistet det oppi der, men jeg fant ikke der heller. Så enten så dukker det opp, eller så bare får jeg skaffe meg et nytt. Nå glemte jeg jo å ta en eskemåling før kok. Jeg tok det når det var 20 minutter igjen, og jeg følte da at jeg lå ganske i rute. Så jeg har tatt en OG-måling her sånn, og på den så fikk jeg 1074. Og i oppskriften så sto det 1073, så det synes jeg er helt greit. Det er snakk om ett lite poeng, så det har ikke veldig mye å si. Så jeg synes også fargen her ble utrolig svart og fin. Så det lukter jo søtt. Det er jo veldig søtt det her sånn også, 1074. Etter noen dager nå, så skal jeg jo ha opp i kakaonibs. Jeg har ikke helt bestemt meg når jeg skal gjøre det nå, men jeg vil nok vente til stormgjæringa er ferdig. Og så skal det bli gøy å se nå, når jeg har brukt oksygenflaske og en gjærstarter. Og se nå om jeg vil oppleve at for eksempel gjæringa nå kanskje starter tidligere enn det jeg er vant til. Og hvor kraftig stormgjæringa og sånt nå blir, det gleder jeg meg veldig til å se. Nå vet jeg at S04, som er tørrgjæret til den VLP002 som jeg har brukt her, den kan være ganske hissig, og ja, du bør nok kjøre en blow-off-tube når du bruker det gjæret. I hvert fall i en såpass høy OG også. Så det, yes! Da takker jeg for at du så på den videoen her sånn. Har du noen spørsmål eller kommentarer til det brygget her? Eller hvis du vet hvor jeg har gjort av drensrøret mitt, skriv i kommentarfeltet. Likte du videoen og har lyst til å se flere bryggevideoer, da er det fint om du legger igjen en liten tommel opp. Abonner på kanalen hvis du har lyst til å se flere ølbryggingsvideoer. Vi snakkes i neste video. Ha en fortsatt fin øltid. Skål!
Gjæringstemperatur, det 18 grader i 14 dager.